kamerat. Da får du stille opp og spørre, er det noe du kan gjøre? Hvis du fremdeles er min venn. Hei kamerat, da får du stille opp og spørre, er det noe du kan gjøre? Hvis du fremdeles er min venn. Hei kamerat, nå får du stille opp og spørre, når noe du kan gjøre. Thank you.